Pass på parmen. Din albu. Det er fint at du har sagt, men du skjønner at dere skviser oss under laseren. Ok. Skal vi løfte lenger ned, eller? Nei, bare ikke trykk sånn oppover, bare sikre den. Ok. Fordi det mer prøvd å... Ja, sikrer vi. ...og bakover. Hei! Hei! Riktig etasje i hvert fall. Ja. Nei, shit, var en etasje. Ja, bra. Da må vi vel flippe den rundt. Vi kan trille den til midten her i hvert fall. Men du må ha den på langsiden.